Velkommen til Urheim. Velkommen med ære fra fjernt og nært, kjende og kjære. Nå skal vi feire bygda vår og alle som kan feire runde år. Og da vil jeg først nevne skolen vår, som nett har rundet 100 år. De som vandrer ut og de som vandrer inn. Til fest de samles i skolen sin. Kring gamle bilete, der sågas den. På Fjærestad og Myrtveit, og til Marit Steffensen. Vi samles og mimra fra skole og heim. Om Nordahl Rolfsen og Tresko Ein. Og mange gåver til oss bar. Nå! Tre pianoer skolen har. Og skoleborna til oss sång om de gamle fjell i syning om. Og idrettslaget har hengt på seg laurbærkransen fra 75 år
i idrettsdansen, med turn og kappgang og badminton, og mottoet var «Få folk i form». På fotballbanen, ja, det er bare kribla. Når Henke nikker og Audun dribler, og Gustav sendte en ball på skrå, og i mål, der stod Kåre og passte på. Våre OL-folk med omdikt favner, fra Sigmund på Keiser og til Erling Ganger. De tende elden i unge sinn. Sett mål i livet. Gå fram og vinn! I 45 år har musikklaget spilt. Men i år har de for det meste jubilert. Først feirte de Sigmund sin 50-årsdag, og så for de til Danmark i sluttalag. Det skulle kulturen i EU-prisa. Og han la tollfrie kvoter, ja, hele grisa! Men nå må de sanger og marsjer øve. De ennå en 17. mai vil prøve. Men nå skal vi ungdomslaget feire. Med revy og fest og mykje meira. En livskraftig 90-åring som kan og vil. Hør bare her hva vi har fått til. En OL-stafett med stil og litt stress. Ja, selv om ordføreren sølte og svidde sin dress. Og Rødlistova på sine tufter står, så søndagsturen til Villmarka går. Ny vei til Storestraumen, vi vart helt fegen, med gangsti breiere enn så Gossanvegen. Og Johan fikk seg troppa, sølvblank og fin, så han får den daglige mosjonen sin. I Bergstø står nye brua, brei og fager. Nå fire bruer vi har på lager. Så skulle tiene bli trange med seljakan. Ferdige bruer ifra Søfteland. Om ryggen er bøyd og håret gråna, vi skårer fram imot nye blåner. Løft blikket opp mot himmel og sky, og ta imot vår nye revy. Ingenting om offside, og du lager baklengs mål. Nei, driv på med det du kan best, nemlig kjøtt, kaker og kål. Jeg syns ikke du er morsom, dette tar jeg seriøst. Målet vårt er nemlig å bli kretsmestre i høst. Jentene, de går mot toppen, gutta de ligger på bunn. Jeg vil ikke tolerere at du står og mobber sånn. Heia jentelaget, heia jentelaget, heia jentelaget, oi, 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 oi. Heia jentelaget, heia jentelaget, heia jentelaget, oi, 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 oi. Det er løye vi er
stilvoll er der fullt av jenter blant. Nei, men bruk nå fantasien, kan du ikke spille her? Spring bare bort i bærste opp og tren i veien der. Og forresten kan jeg si deg sånn i all fortrolighet, at når Drillos drar til USA, blir jentelaget med. Tenk at Sørlund og de andre synes vi var så kjempegod, at de ville at vi skulle bli med Jostein Flo og Co. Ha! Heia jentelaget! Heia jentelaget! Heia jentelaget! Oi, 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 oi! Har du hørt det, Johannes? Hva da? Det er hål over søftene. Hål? Et stort hål over søftene. Et sånn stort svart hål som suger alt til seg, som forsvinner for evig og alltid. Suger til seg? Er det det som skjer? Ja, det suger gjerne piffen ut hålet, kanskje. Det er skumle greier. Men hvor har du det ifra da? Det sto i aviso, Johannes. Vestlandet sto da. Og Søftland, det er på Vestlandet. Så hålet, det er over oss. Du mener jo solhålet, du? Ja. Det skal bli mye varmere nå, sier jeg. Nesten opp til 40 varmegrader. Det vil jeg si fantastisk. Tenk hvor 40 varmere det er. Det blir synd ved her da, hæ? Ja. Værst av alt, vi kunne begynne å jobbe igjen, jeg og deg også. Ha! Jeg jobber ikke i 40 varmegrader, jeg jobber ikke i 10 en gang. Det, Gro. Jeg snakket ikke sånn jobb, vi slutter i kommunen. Vi begynner på oss selv. Jeg tenker hele verden ville komme til Søftland når de får synd ved. Jeg tenker det da, hæ? Ohoi! Altså, mener du turisme? Mener du at vi skal få disse bilene fra Holjensvei til stansa her på Søftland? Nei, du er alt for optimistisk, Johannes. Jeg er mye mer optimist enn da. Det vil bygge hotell og feriehus. Tenk rundt Kossavatn og Vindalen og Bergstøvatnet. Hei? Hva tenker du? Vi kan... Fantastisk, Johannes. Vet du hva? Vi kunne kanskje leve til inntektene. Du? Og så kunne vi lagt landflaten ned på internattomten, og så kunne vi hente seige med hele året. Hæ? Fint! Og tenk deg selv å ha 40 varmegrader. Vet du hva? Vindalen må sikkert bli rundt i 30 grader i vattnet. Kanskje vi klarer å dukke du og jeg på til slutt? Nei. Men vi kunne fått palme og eksotiske planter i hagene. Og tobaksplanter! Vindrue! Ja! Vindalen Crest in the Monsardale! Engelske navn, det må vi ha. Kom til Softland, the land of the softies. Softies? Look at the bjørnhausen and the lange deilen and the salon. Yes! And Trossavicho and Bergstø with the heck! Trip to Rødliu today. Nei, det er litt merkelig navn vi har. Passer liksom ikke helt til engelsk turisme, men... Du, kan vi begynne å gjøre noe med da? Hæ? Du, det er jammer bra de ikke har bestemt seg for veien enda. Nå skal han gå akkurat her som han går. Akkurat det jeg tenkte på. Akkurat det jeg tenkte litt på. Vet du hva vi gjør? Ring et av Søftland borte på det kontoret borte på Oslo, sant? Ja, veisjefen. Ja, veisjef. Så ber vi han å bygge ut veien, så skal jeg få tre storstrømmer. Fire felt. Og egentlig så bør de bygge ut alle veialternativene, så får vi plass til alle også. Ja, minst! Ja. Du, flott du kom på dette monsunhålet du, men... Før noen andre kommer på det, så tror jeg vi skal sette oss ned og tenke litt eller planlegge. Men du vet jo aldri hvem som sitter her og har planene klar, vet du. Nei. Og så går de rundt og sier at søftlendingene er trege. Vi tenker stort. Det er det vi gjør, vet du. Jeg synes det er løye at ingen har tenkt på fordelen med dette ozonhålet før jeg, altså. Ja, men det er ikke alle som tenker sånn søftlendinger, vet du. Nei, det er helt sikkert.
damer så fine, nesten noe på. Jeg stirret og stirret og levde en tid. Så kom jeg hjem, alt var forbi. Jeg er lastet på søfta, lost på alle damene. Må rekke hjemme, får ikke gå imot deg klem. Ingen dans på bordet, ingen sys og dus. Men selv at hver ord spiller blues. Selv spiller bare lotto, sparer det jeg kan. Tipper litt på hester og bare noe vann. Kioskguttas gjester i Syden hver vår. Å leve livet litt hvert år. Jeg er lostet på søftan, lost for alle damene. Var jeg ikke hjemme, får ikke gå imot det klitt. Ingen dans på bordet, ingen sus og dus. Men seiler vær og spiller blues. Og det kalte kila, det frokost klokko ti. Og du skulle sette meg hjemme. Se vaya con Dios, señorita, du er min. Spør kvanta kosta, dansa litt på tå. Ikke en osing å sjå. Jeg er lostet på søftland, lost på alle damene. Må rekke hjemme, får ikke gå imot det klitt. Ingen dans på bordet, ingen sus og dyrt. Men seiler vær og spiller blus. Urettferdig. Kjedelig å jobbe her, altså. Jeg tror jeg ringer til Tone. Hei, Tone! Går det til? Å, er du forelsket? Ja, ja. Jeg må en bombe, du. Ja. Ja, du vet, Tone, det jeg sier, vet du, sant? Lykken er å finne en lappe i jakkelommet der det står «Jeg elsker deg», vet du. Din flaks er feil jakke. Nei, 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 ikke spydig. Slapp av. Vent litt, kan jeg bli avbrutt av en kunde. Stuart Albedal? Jeg kan ikke vite det, vel? Jeg er jo ikke mor til fyren, vet du. Ja, nei. Singapore eller etteren, hva vet jeg? Ja. Ja, det er det. Hei, Tone, jeg er igjen det. Det. Vet du hva som skjedde her på leden? Jeg var nede på Giovanni i en liten tur, sant? Ja. Fikk øyekontakt med den kisen. Vet du, altså, ut som var gipsen, helt sånn. Og jeg satt og stirret og stirret og stirret, vet du, sånn. Helt til jeg oppdaget jeg satt under fjernsynet. På OL, vet du, sånn.
Nei, det er ikke enkelt, men du, vet du hva? Her på søndag, sånn, så var jeg ute og tur, og så stanset denne bilen min igjen. Men denne gangen, da fikk jeg hjelp av en napp. Ja, det er sånne gule biler, vet du. Og vet du hva han lirte av seg? Det var greit nok at jeg gikk en tur om søndagen, men hvorfor jeg dro på den stakkars bilen og skjønte det? Ja, nei, altså, jeg vet ikke. Ja. Men det... Apropos biler, vet du hva jeg sa til Gunnar etter stjernespillen? Jeg sa at jeg er god, jeg har en dårlig nyhet til deg. Han ville jo ha den gode da, selvfølgelig, sant? Ja. Airbaggen virker. Nei, han tok det ikke humoristisk i det hele tatt. Nei, det er sånn er det. Forholdet mitt går bare rett i vasken hver gang, vet du. Ja. Men det er to nær. Skal jeg rekke lunsjen, jeg ser nødt til å legge på, altså. Ja. Men vi kan snakkes, vi. Jeg kommer sent, så går jeg heller litt. Greit, sånn. Ja. Greit, Tone. Ha det! Feit nummer! Overreslingsanlegg i kantinen. Jeg prøvde å ta meg i røyk. Ja. Du, det er kamera på du. Bare du oppspår deg. Ja, men skynd deg, jeg har en travelt. Gud, hva skal takke da for å få seg en røyk? Har du tyggis, du? Ja, jeg tror det. Har du vitten? Ja, da. Åh, nei, men... Jeg tror ikke stikkord tar. Ja, da tar vi nødaggregatet. Det er rett før jeg strikker med nå, altså. Dette her går ikke. Husker du den gangen vi røyker baken? Puttet sigarettpakken i lommen før vi gikk på jobb? Sannelig er vi blitt en for full gruppe nå. For skjøn for alt. Absolutt alt. Nå! Er det maks to advarsler, så er det enten tvangsavvending eller oppsigelse. Ja, det knaller. Jeg forstår ikke det lovet. Unnskyld meg, jeg har allerede to advarsler. Hva som foregår her, om jeg tør spørre? Du stod det var hun ikke har røket, hva? Nei. Hva du har i munnen, da? Sjokolade! Sjokolade? Det må jo være røkesjokolade, det er siden det koker sånn. Hvor mange advarsler har du fått? Nei!
Se på dette her, da. Hæ? Har de stoppet en kvinnfolk inn i bosskjorten? Ja, ja. Endelig godt under klær på. Kom an! Du står og røker du og jeg. Hæ? Er dere helt treig? Ikke klarer dere å lese instruksen? Ikke hører dere noe? Nå er det tredje gang. Jeg skriver en rapport. Ja, men kan ikke du være så snill og se gjennom fingrene med dette, så går vi fint tilbake til jobb. Jeg har vært snill to ganger. Nå er det tredje gang. Vet meg og deg, hæ? Du får ikke godt etterpå. Se her, ta en sjokolade før det er forbudt. Ja, takk skal du ha. Hva hørte jeg? Sjokolade? Ikke dere riktig klokk. Kom dere ut herifra! Er det løyent da at vi har helsekøret dette landet her? Røykere, de bør ikke få legebehandling på like linje med andre nordmenn. Når de har stilt seg så dumt helsemessig at de røyker, så får de finne seg i det og stille sist i køen. Men jeg mener også det at dette her er bare det første antirøykerutspillet. Det er bare det første nølleskrittet det. Vi må gå mye lenger. Neste gruppen, det må bli de som bruker alkohol. Alkohol! Det er jo minst like farlig, det er så tobakk. Og legebehandling for leverskade og sånn. Det er jo andre yrkeskader. Nei, bør ikke lenger foretas på offentlige sykehus i det hele tatt. Ja, og så kan vi gå løs på alle de der med kjønnssykdommer. Klamydia og herpes og lignende. Fysj! Det er jo sånn som de pådrar seg helt frivillig og på den mest usømmeligste måten. Fisk og fisk, bak i køen med de. Ja, bare fantasien begrenser mulighetene. På helsevesenets nedrykningstabell, der bør vi også finne de der som driver med hangliding, alpinsport og bedriftsfotball. Det er jo helt unyttig. Ja, og direkte helsefarlig. Og de der som kjører farlige personbiler og ikke tar trygge kollektive midler, bak i køen med de. Og det bør utarbeides, det mener nå jeg, selvmeldinger der alle norske borgere en gang for måneden må sende inn en skriftlig redegjørelse for hva de har bedrevet med hensyn til bruk av nytelsesmidler, spisevaner, kjønnsliv, hobbyer, ja, og andre ting. Ja, sånn at ikke noen skal kunne jukse seg til en bedre plass enn det de har fortjent. Og det er også naturlig at det foretas overraskende stikkprøver i hjemmene. Og bosskjørerne, ja, de kan gå systematisk igjennom alt husholdningsavfallet. Og kontrollresultatet, det kan de legge inn på data med linje til nærmeste legevakt. Med en skikkelig gjennomføring av denne planen, så bør alle, sånne som jeg, ikke røyke nå. Vegetarianer, lever i celibat, ja, jeg kjører bare buss eller trikk. Ja, vi må da komme kunne langt, langt frem i køen. Sykehuskøen er her med avskaffet. Guri malla,
at ikke noen har tenkt på dette for mange år siden. Yippie! Ja, ja. Hallo, er du? Månings, Håvard Eide. Ja, har du hørt det? Hva? Jeg har meldt meg inn. Hva? Ja, Naturlovpartiet har fått ny avdeling her i Os. Har de det, da? Ja, alle har meldt seg inn. Hele Os? Nei, bare oss ansatte i kommunen. Endelig et upolitisk parti som passer oss alle sammen. Hvorfor da, da, du? Naturlovene, vet du. Klart det måtte passe oss i Os kommune. Tenk deg om det, mann. Ja, men hvordan, da? Naturlovene har jo alltid vært en merkesak for oss i kommunen. Å lytte til følelsene. Å ta beslutninger utifra hvordan vi føler oss i dag. Å kunne gjøre alle fornøyde. Å lytte til kroppen om den for eksempel har lyst til å arbeide i dag. Og så videre og så videre. Ja, men blir det beslutninger til sånt, da, du? For Naturlovpartiet er det ikke beslutningen som er viktig. Nei, det er selve prosessen frem mot beslutningen som er viktig. Ja, for Os kommune. Ja, absolutt. Det er en flott arbeidsplass. Ja, men hvordan jobber dere da? Ja, ta veisaken for eksempel. Da føler vi oss frem og lytter til folket. Og sier ja hvis det er dette dere vil, så vil selvsagt også kommunen det. Og nei, hvis dette er ikke det dere vil, så vil heller ikke oss i kommunen. Ja, alle blir så fornøyd sånn. Og hva med kloakkutbyggingen? Da lukter vi oss frem. Og føler inni oss hvor hen det er nødvendig med en utbygging. Ja, finnes det noe mer naturlig enn dette da? Og i byggesaker? Da vurderer vi byggherrens opplevelse av stress. Må han bygge hus? Eller er det egentlig noe helt annet han vil? Det er viktig at slike saker tar litt tid. Blir dere aldri uenige om vedtak og sånt da? Nei, da gjør vi ikke vedtak. Nei, da setter vi oss ned og venter til press inni oss har gitt seg. Ja, det er godt. Sykefravær finnes ikke lenger i Os kommune. Vi har det godt med oss selv og innbyggerne i kommunen. Ja. Og du er sikker på at de mener det samme da? Ja, absolutt. Nå har de sluttet å komme med negative tanker og lite kreative ideer. Nei, målet er snart nådd. At de klarer seg uten oss og skjønner naturloven. At det er den som tilpasser seg, som overlever her i Os. Men er dette noe nytt, da du? Ja, var ikke han der, han er Darwin inne på det samme? Jo, men det som er det nye nå, det er jo det at vi er organisert. Vi tilhører nå en verdensomspennende organisasjon. Vi er blitt internasjonalisert. Og ikke minst å lytte til følelsene. Det å ikke presses til å ta avgjørelser i tide og utide, det er nå blitt en anerkjent ledelsesfilosofi over hele verden. Ja, men du, sånn har jo Os kommune alltid fungert. Er det noe nytt nå da, dette her, eller? Ja, nå trenger vi jo ikke lenger å skjule det. Det var så brulig varmt, jeg tror jeg må ta tåret. Bare legge sammen sånn som du har sagt det skal gjøre. Og fint, du er ordentlig. Ordentlig fint, sånn. Var ikke det sånn det skal være? Jo, da, det var fint. Jeg bor hjemme hos mamma, selv om jeg er 47. Jeg har ikke tenkt å flytte, nei, for her er det godt å bo. Jeg får frokosten på senga, og jeg har alltid rene klær. Så her vil jeg fortsatt være. Jeg får hjemme bakste kaffen, og til middag så får jeg øl. Og på lørdag så får jeg eplevin som mamma lager selv. Og vil jeg en tur til byen, så sier mamma min god tur. Og du klær godt på deg. Ikke glemme stilongsen og regne ordet hvis du blir overkjørt, og ikke hold på lammene. Det vet jeg, svarte tytt og tytt og tytt. Ja, det der forstår du nå.
du en gang blir voksen selv. Det sitter mye folk og hører på, du må ikke skjemme oss ut. Nei. Gjør det bare så godt for deg, Odde gutten. Alt skal hun tyte og tyte om oss. Men hun sitter aldri hjemme og er sur. Nei, for jeg vil aldri bli en sang. Nei, for jeg vil aldri bli en sang. Kan ikke dere være litt rolig som jeg får føre, gjennomføre dette her? Fotball og Legoen har jeg pakket vekk for godt. Og en handy liten PC på rommet har jeg fått. Og vil jeg kose meg en kveld, så kan jeg på min PC se. Donald-filmer? Hvem har trodd du er noe unge? Kjendiser uten noe på. Fy! Men da hender nok iblant at jeg har lyst til å være kar. Og jeg har gjemt på telefonspotter, så Dagblad pleier til å ha. Men det er dyrt å høre på hesestønn og tellestengene å gå. Men hva har en mammo for? Det har jeg aldri trodd om det. Jeg vil aldri bli en sambo. Nei, jeg vil aldri være mann. Jeg kjenner nok aldri til å bli rambo. Nei, jeg er inni til for det gitte mammo. Ja. Men du, har du gjemt Nintendoen nå igjen? Ja! Du får ikke han igjen for å slutte med disse tusenfraktene med telefonen. Jeg har jo kjøpt det for mine penger. Det hjelper ikke da! Men du, hvis jeg skvaller alle potetene mine til middag neste vekk, kan ikke vi se nattfilmen i kveld? Nei, for du kommer skrikene inn i sengen til meg klokken 3 minutter. Jeg orker meg ikke! Vi får jo ikke lov til noe. Ja, du, hvis du tar på den parkassen din, så kan vi gå bort til Vipsy og leie Bambi. Vil du da? Ja, ja, du får lov til litt. Da. Kom nå. Juhu! Guttene Bambi! Hei! Alleisen! Kan du gå det videre, du? Er det noen knall i pappen, eller? Få noe av i den hatten der, i det minste! Det er pinlig å stå her ved siden av deg. Gi deg da, tøysekopp. Og ikke vær sånn en gledestrepa. Jeg kan jo ikke få at jeg gleder meg helt vilt til å reise til siden. Jeg har jo aldri vært der før, vet du, så jeg er litt spent. Jeg ser, jeg har utstyr i orden. Klær jeg det ser. Er det fint? Og så dukket maske og alt. Gleder du egentlig hvordan jeg er i syden? Nei. Og solbeskyttelse, har du tenkt på det? Å, ja da. All verdens rike. Solfaktor 25. Ja. Du må nå miste solfaktor 50, du. Hæ? Du kommer til å bli svartbrent i løpet av 10 minutter. Kjørte mot sollaget, du. Å, fy, Rolf. Ja, jeg skal nok huske på det, du. Men det hadde nå vært litt kjekt å få litt farge, vet du. Ja, når jeg først er der nede i siden og greier. Ja, så er det. Så er det Geiren, da. Ja, det er mannen min, altså. Han har liksom mistet litt av piffen. Ja, du skjønner sikkert hva jeg mener, sant, liksom. Så jeg kunne liksom tenkt meg en spretten liten spanjola. Ja, du skjønner. En spretten spanjol? Ja! Vet ikke du at de der samler på kjønnssykdommer? Nei. Nei. En ting, og det er det også, når du først skal til syden. Og det må du huske på, like godt først som sist. Og det er det, at du aldri må finne på å bade i sjøen. For der kryr det nemlig av hai! Av hai! Å,
du tøysekapp, nå tøyser du med meg igjen. Du finnes nå ikke hei på Kanarieøyene. Nei, det har jeg aldri hørt om før. Gi deg. Jo, det gjør det nemlig. Ja, ja. Så får jeg bade i bassenget da. Ja, det er ikke noe problem det for meg, vet du. Jeg har jo utstyr i armen her og alt, vet du. I bassenget? Ja. Ja, ja. Hvis du trives i lag med feite tyskere. Og han da? Er det sant dette her som du står og forteller meg nå, eller? Du tror nå vel ikke at jeg står her og lyger deg rett opp i trynet? Å nei, nei, selvfølgelig ikke. Nei, hvordan kan du tro, ikke sant? Nei, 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 nei. Ja, og en ting til må du også huske på når du først skal der ned til de der kanarieøene dine. Og det er det at du må aldri finne på å gå ut alene om kvelden. Vet du hva? Du kan bli drept, og det er så verre. Nei. Du tuller hele tiden. Ja, så farlig kan det nå ikke være. Men jeg kjenner noen mange som har kommet levende igjen fra ferie i jeg. Gi deg jo. Ja, men det er blitt mye verre nå. Mye verre. Ja, ja, så får jeg holde meg på hotell om kvelden da. Og det er sikkert masse sånn koselig underholdning der. Sånn limbo, det vet jeg, sånn gå på rekke og sånn. Ja, så kan vi sitte der ved bassengkanten og spise en bedre middag, vet du. Ta et godt glass vin og kikke litt på spanjole. Ja. Du? Ja. Har du tenkt å spise den maten du får servert der nede? Har det full i salmonella? Og ikke minst disse her sprettene. Ja. Spanjole du snakker om da. Ja. Ja. Du vet nok aldri hva de putter opp i drinkene til deg. Nei. Og de der svenskene, altså, de drikker jo så mye at du vet jo aldri hvordan du har de. Og feite tyskere, vet du hva, de har okkupert hele hotellet, like fra bassenkanten til baren. Hvis du tror at en stakker nordbo skal få innpass i det der miljøet der, så tar du fullstendig feil. Altså, vet du hva? Jeg foreslår deg å ta med deg strikketøyet ditt. Og så holder du deg på hotellrommet. Det er noe aller minst et stuebytte, da. Ja, hvis det er sant at det er her som du står og forteller meg nå. Ja, og det er det jo selvfølgelig. Ja, vet du hva? Du tror ikke jeg vil ha den sydenturen likevel. Altså, jeg går og selger disse her svømmeføttene mine. Nei, det vil jeg ikke ha den, altså. Ja, jeg vet det, for jeg har vært der, altså. Ja, det får noe være måte på. Men vet du hva jeg gjør? Jeg går og avbestiller meg en eneste gang. Det får noe være grenser, mann. Ja, det er det jeg har gjort. Det er sant. Men hva i all verdens rike dette her, da? Nei, vet du det at jeg fikk meg en billig tur til Gran Canaria? En avbestilling, faktisk! Så, hasta la vista! Nei! Nei, men Håkon! Kom, Bjørn! Skal på jubileumsfesten du også, hæ? Du, Håkon! Du, Håkon! Har du vært med siden du begynte dette her, du? Hæ? Håkon! Vi er nå litt tidlig ute til denne festen. Det er sikkert ikke kommet noen folk opp i ungdomshuset. Vi setter oss ned her på benken ved dette, og... Skal du gjøre det forresten? Ja. Hæ? Ja, nå ber jeg saker selv, jeg. Hva er det du drikker på nå? Heim og brent! Vet ikke, jeg klarer ikke heim, men... Brennvin er jo greit nok det, men... Det må være ekte sak. Det er ikke så vanskelig å få tak i heller nå. Skål, jo. Skål, Håkon. Det er ikke så vanskelig å få tak i heller nå, Håkon. Skål! Ekte sak i dag. Jubileum, vet du. Jeg visste det. Visste det. 90-årsjubileum.
Du er ikke 90, du, Håkon. Jeg synes begynner å sette sånn ut i alle år, jeg, altså. Gammel er du egentlig, Håkon? Si det, du. Ja, det. Når jeg begynte å gå opp i ungdomshuset, så begynte jeg å samle flasker. Jeg får ikke samlet flasker i dag også. Og så begynte jeg i ungdomsklubben, og... Jeg var ikke i ungdomsklubben når du var ung, Håkon. Hæ? Hører du tungt, du, eller? Jeg var ikke i ungdomsklubben når du var ung, Håkon. Nei, det var ungdomslaget, da. Det var derfor laget ble startet. Ellers så var det bare misjonsforeninger jeg bygde, og deg var det rikelig, da. Det var det, ja. Det kan jeg tenke meg, Arne. Hva er det? Far min og mor min, de var jo med i dette laget deg under de vogna. Og de fortalte meg det at du, Håkon, du var kasserer i mange år, og hadde liksom kontroller på fyrbøter og vaktmester og det som skulle til. Fyrt i ovnen og skulle være noe rydde etterpå, og hadde kontroll her oppe. Stemmer dette her? Og det verste av alt, det var du som fant rekvisitene sist det var revy også. Stemmer da? Skål for deg, Håkon. Håkon, hvor mange som bodde på Søfla her da? Var det par, 200-300 stykker? Bare var bønde, vel? Ja, men det var mange nye flyttet tause rundt om på gårdene. Det var det, ja. Ja, hvor mange ungdommer var det da? 20-30 stykker, ikke sant, vel? Ja, men det var i hvert fall 60 ungdomslag når de begynte. Nei, det er mer enn i dag, det. Nei? Og ungdomshus, det er verste av at det bygde de også. Før Osvett Fjellheim har jeg hørt. Hæ? Jeg hørte de bygde ungdomshus også, jeg. Og det var noe før Osvett Fjellheim. Ja. Ja, og det var på dugnad. Og så fikk vi noen penger hos planteskolen. Så det var sponsen den gangen også, ja. Skål for planteskolen, Håkon. Skytterlag hadde vi, og turngruppa hadde vi, alt var samlet under ett tak. Den gangen, skjønner du. Jeg har bortsett fra misjonen, da. Da kan jeg tenke meg, altså. Nei? Oppi denne søen her. Men du, Håkon. Dette her med lag. Altså, nå på Søfland, hvor mange lag er det? 20, 30, 40 lag? Har ikke hatt mye bøbels, alt har vært under en tak, da. Hæ? Har du kanskje hatt fint? Nei, du hører tungt, altså. Tenk hvis alle lagene på Søfland hadde vært samlet under ett tak, hadde ikke det vært mye bedre? Ja, skytterlaget forsvant, og turngruppa forsvant, og med nye kommet til, og idrettslaget er bare veks og veks, og de har nå hatt 75-årsjubileum i år. Skål på idretten, Håkon! Skål på idretten! Skål for ungdomslaget. Og nå, Håkon, skal vi opp på god gammeldags gamling og danse opp i ungdomshuset, hei? Hæ? Skal du være med på god gammeldags gamling og danse i ungdomshuset? Jeg tror vi skal spare litt senere på kvelden, så ikke vi ramler helt ut på i kveld. Skal vi tusse oss opp en vei? Da mangler han ikke på drikkevare før i tid, men da stod vi ute og drakk, men nå setter de flaskene på bordet. Ja, men Håkon, det skjer fremskritt på Søfland, vet du. Hæ? Oh,
som jeg vil nå. Ja, du, vi setter oss. Jeg må si, du overrasker oss virkelig der, du, hæ? Går han og gifter seg sånn i godt voksen alder, for å si det sånn? Hvordan står du? Jeg også kunne vel godt tenkt å ha en kone og en heim, og det virker som en god idé da, å få seg en kone sånn som de fleste andre. Har noen å komme hjem til om ettermiddagen og stelle om seg? Ja, men du snille, Ola. Er ikke litt vågalt å satse på en på 25 år da, hæ? Ja, dette fikk jeg høre flere ganger da. Men det var faktisk en kamerat av meg som sa at jeg skulle ta inn en ung student til å kunne avhjelpe meg og kona. Og jeg forstod ikke hva han mente, men han snakket om det var nok i tid og før, altså når du var yngre, da greide du mer enn jeg er nå. Jeg forstod hva han mente. Men du, tok du inn denne studenten da? Ja, jeg tenkte jeg fikk noen prøver, det virker som en god idé da. Jeg har ikke peiling på sånt. Ja, men du, klarte dere å leve under samme tak alle tre? Ja, i så fall synes jeg det er helt fantastisk, altså. Det gikk veldig bra i begynnelsen. Men nå er det hun ikke enkelt. Hva skjer nå da? De er jo gravide begge to. Og de har så mye løgn og lyst at det springer pinere bein ut om i hele dagen. Ja, ja. Nei. Du får takk for praten. Jeg må nå på vei og hente nye jordbær, ikke? Også på denne tiden. Det er her dere sitter. Ikke det hjemme å se på fjernsynet. Jeg skal nå opp til Sveiden og kjøre på filmer, ikke? Men dere har ikke hørt om Sveiden, dere kanskje? Jeg skal fortelle om det. Kom igjen, spille meg. Det får en ton hos deg, jo. Sveiden og Billy Johan har fått seg parabol, for at nå var han møkkaleier og statsmonopol. Men etter tre måneders tid så dro kjæring hos sin kos. Hun tok med seg ungene og så flyttet hun etter ut. Så nå ser han på lykke juleboksing og reklame, men aller mest på filmer med avkledde dame. Det forstod ikke han noe ting ut av, men han skulle ikke høre, han skulle bare sjå. Nå har han fått til videoer som råder i reprise, har ikke tid å jobbe ned, sitter bare og glise og himler med øynene og kan ikke forstå at det var så mange måter å gjøre det på deg. Men bygg noe litt og ryktene de går om dette så oppe og Sveiden står på. Og hver eneste onsdag snart så strømmer det på da Helga ble kallet som vil inn og sjå. Men hva tror dere de ser på da? Nei, de ser ikke på lykkehjul og boksing og reklame. Nei, de ser på filmer med avkledde dame. Språket forstår ikke driten du tog, men de skal ikke høre, de skal bare sjå. Nå har han fått til videoer, får det i reprise. Har ikke tid å jobbe ned, de sitter bare og glise. Og himler med øynene og kan ikke forstå at det var så grådig mange måter å gjøre det. Eller nå gikk det til slutt, sola måtte gå. Den gamle skrotten han slutta å gå. Og det var kanskje trist, men en ting kan jeg si, at han slukna med et saftig flir. Og så fingeren på replay. For det er han som på lykke juleboksing og reklame, men aller mest på filmer med avkledde dame. Språket forstod ikke han noe ting ut av, men han skulle ikke høre, han skulle bare sjå.
Ja, for til video og sona i repriser. Ikke tid å jobbe næset, bare å gliste. Og himla med øynene, og kan ikke forstå at det var så inn i tjukkeste møtting hun kom om en måte det gjorde dette året på. Vi skal se på parabol. Ja, dette en vise om veien vi har fått. Og alt hva den har gitt oss av stort og av smått. Den skjærer gjennom bygda vår. Var det biler fra Tyskland og Paris som hindret halve søppelland i å kjøpe is. Men så en dag kom Vipsi og saken den var løst. Nå kan vi kjøpe kronis i både vest og øst. Og hytte-tytte-tei, nå har vi lurt en vei. Nå kan vi kjøpe hver vår is, ja både du og jeg. Og hvis vi skulle krysse den veien noen gang, så må vi ta en omvei, og den ganske lang. Da kjører vi til Skjoldskiftet og til en rundkjøring, så vi på den andre siden lett som ingenting. Og hytte, tytte, tei, Skjold, her kommer jeg. Jeg dessverre nødt hvis jeg skal krysse denne vei. Men veien ikke bare slem, den jo kjekk og hard. Og spør vi om å låne den, så får vi alltid ja. Da kommer jo musikken, og alle mann glad. Da går vi i trafikken og roper hypp hurra! Og hytte tutte tei, hurra på 17. mai. Hurra for at vi kan få gå helt bilfritt på vår vei. Nå har de fiksa veien der bort på Søfland sør. Nå den ikke beinere, men breiere enn før. Nå kjører de så fort at de kan ikke se seg rundt. Det kan gå an å lure på om dette så sunt. Å, hytte-tutte-tei, nå raser jeg i vei. Du skjønner vel at jeg har ikke tid til å si hei. Så vil de stenge veien der bort med Erlingen og sette et hus i veien for å ta en bompengen. Men det vil ikke vi, for vi betaler nok fra før. Det koster ganske mye å ha en vei ut for sin dør. Og hytte-tytte-tei, betale for en vei. Nei, dette hører ingen steder hjemme, mener jeg. Kom i gang med dialektkurset vårt. Nå kan jo vi ordet skysje. Vet du hva, i dag orker jeg ikke. Vet du, her forleden så skulle jeg på konsert og presterte å bestille billetter til Sissel Skytjebø. Ok, da. Er det virkelig bare meg som begynner å bli lei dette? Nei, jeg også. Alt dette strevet for å bli akseptert på Søfland etter 32 år. Ja. Nei, vet du hva? Det må da være noe som er mindre krevende. Ja.
Ja, men dere skulle ikke vi starte en miljøverngruppe? Miljøvern? Du, miljøvern, hva som gjør at du er blitt interessert i det? Fredriken, vel? Hva? Fredrik? Ja, Fredrik Hauge i Bellona. Men jeg har tilfeldigvis et bittelite bilde av han her. Oh, hei, det var søt! Fart, det var søt! Det var søt av han! Bellona, hva er det for noe? Er det en parfym eller noe sånt? Du, altså, det er en miljøvernorganisasjon! Leser du aldri aviser, du? Å, jo da, jeg leser aviser, men jeg sluker alt jeg kommer over av Jan Henry. Jan Henry? Ja, du vet han fiskemann. Ja. Jeg er tyr, jeg. Nei, det er ikke stjernetegn at det her er politikk. Men hva sier din mann til dette med Fredrik, da? Nei, han er kastet ut for lengst. Han ble så presset på jobben, han var helt ubrukelig hjemme. Stakkars mann. Arbeidspress? I kommunen? Nei, det var sexpress. Han bor sammen med sekretæren sin. Ja, er det ikke utrolig hva de kan tillate seg? Min mann skal ut så snart hagearbeidet er gjort. Det er sunt med litt resirkulasjon. Ja, det tror jeg også. Men det er miljøvernet ditt, du. Ja, miljøvernet, ja. Altså, jeg har jo alltid hatt så lyst til å komme på TV. Og så tenkte jeg, hvis jeg hadde blitt kjent med Fredrik Hauge, og kanskje vi var med og vaske føttene på tippene, eller et eller annet sånt. Så, ja, hvem vet, kanskje da. Ja, typisk deg. Bevis at du er miljøbevisst. Jeg heier på ozonlaget, og jeg bruker brune kaffefiltre. Jeg bruker brune sigarettfiltre. Jeg driver miljøvern. Ja, jeg har kastet alle mine champagneflasker i disse returkonteinerne borte med pass. Så flink! Men se hva jeg har kjøpt i dag. Se! Klesklype! Nei, vet du hva? Jeg står der ikke og henger opp klesvasken som en alminnelig stril. Nei, da får det være greier! Nei, det gjør jeg ikke. Dette er ingen klesklype. Hva er det da? Og burit! Se, det er synkronsvømming! Jeg forstår jo ingenting. Hvorfor tror dere at det er nødvendig å ha klype på nesen når man går ute i disse tider? Har ikke dere kjent det forferdelige duften som er der ute? Selvfølgelig. Ja, du mener den skrekkelige duften av dyreekskrementer. Den neseklippen var virkelig smart. Har du fått tak i den? Er han? Guri, at ikke noen har tenkt på dette før, dere. Men dette, hadde jeg glemt miljøvernet? Nei, jeg driver nok miljøvern. Min mor, hun går fra Ekhøgen hver dag med den gamle barnevognen vår. Hvor flink, men du, stakkars, hun er jo over 90 år. Du, ja, forresten, det er hun. Kan ikke du spørre om hun gidder hente pakke til meg på posten? Jo! Kjempeflott, jeg var veldig snill. Hun kunne ikke tatt med noen tomme flasker for meg. Yes. Det er jo så strilete pante flasker. Ja, vet du hva. Også jeg skulle hatt inn en bestilling på posten. Hun har tatt den. Ja, det går så bra, så. Selvfølgelig. Mor, hun bare tar barnevogn og en ryggsekk, og da går det så fint som bare det. Ja, ser dere hvor lett det er å drive miljøvern? Ja, ikke sant, dere? Vi skulle ikke vi startet en studiesirkel? Ja, da må nå vi bli akseptert på Sørklad, tror jeg, men da må jo folk få vite om det. Ja, det er ikke det. Ja da, og vet dere, da kan mor gå med løpesedler! Ja,
keiser Anne Maria, da er kjæring om i at det skulle være seg å fortelle Nils Johan. Om dette da sa du veit, nei for da ikke greit, han visste ingenting, men var snart voksen mann. Jeg sa nei kan ikke du, hun sa det jo kan du tro. Nei du får ta da du sa liksom far skal være. Jeg veit da ikke greit, så jeg burde rett og slett forseika blomstene og byen av deg her. Å nei, og hvor er kvinne med, hvor skulle det gå? Hva skulle jeg finne på, men så aha, jeg fikk en god idé. Nå kunne jeg fortelle det, som jeg sa høy Nils Johan, nå snakker jeg mann til mann. Turen med to var på i fjor. Du, disse jentene da, og da som vi gjorde på da. Sånn driver blomstene og byene på. Anne, pappa, nå er jeg snart 27 år, sant? Jeg snakker sånn om den puberteten. Nei, forstå, jeg spør deg mor om. Hvorfor er jeg så sen i utviklingen? Jeg spør deg mor, de sa jeg. Men pappa? Den turen vi var på i fjor, sant? Ja, det er disse jentene. Ja, ja, kom her nå. Nei, det er du. Ja, kom her. Ja, så du var ute og handlet, du også? Ja, du må ikke snakke. Alt er jo blitt så dyrt. Men gjør som meg. Kjøp billig kjøtt i Danmark. Du har spart deg masse penger på det. I Danmark, ja? Jeg vet ikke at du skal støtte alt seg norsk. Har ikke du lest de avisene? Nå er det så EU-landet stjeler markedet på oss. Det gjelder ikke bare kjøttet, må du tro. Og dessuten så er kjøttet proppfylt av salmonella, Mathias. Hva sier du? Salmonella, du hva? Forferdelig farlig. Men en annen ting. Og det kjøttet som du har vært i Danmark og kjøpt. Norsk det, visste du det? Vi selger det, vi. Til disse EU-landene og danskene for 10 kroner kiloen. Vi har fått overskuddslager. Ja. Så reiser sånne som deg og tilbake igjen til dem. Så kjøper de deg igjen for 50 kroner. Er det billig kjøtt da, synes du? Ja, men du, hvor kommer denne der salmonella-bakterien fra? Sikker på tilbaketur med danske båten. Det er jo ikke alltid så enkelt å vite hva som er norsk. Ta juletreene for eksempel. De kommer fra Danmark, og fine er de og billige er de også. Full av salmonella. Du gir deg, jeg skal ikke ete treet. Hjelp ikke. Prøv bare å fortelle deg at du må være mye mer bevisst hva du kjøper. Kjøp norsk. Tenk på regnskogen og sonlaget. Tenk på den økoglobale. Stopp. Jeg skjønner hva du mener. Ja, og konklusjonen er? Spar et tre, bruk PVC! Å nei! Du! Se på den kjolen her! Og den bodyen er maken til Madonna sin! Vet du hva? Den må jeg bare ha, altså! Og se på denne her, du! Ekte skai, kun 3,95. Vet du hva, altså? Kjøper. Jeg tror du er gal, jeg. Du vet godt at vi ikke har råd. Jeg ikke har råd, du har jo kreditkort, mann. Jeg tror du klarer til dag skal betale oss, da. Og dessuten som jeg har nytt varmeapparat til båten. Du, denne båten din, hva skal du med den, hæ? De bruker ikke selv at de kaller de der grønne krigere. De skal ha en sånn båt. At du kan få det til å si noe sånt. Du vet jo hvor glad jeg er i denne båten. Og jeg kjøpte den for at du skulle skaffe oss billig mat. Vi sparer jo masse penger på å ete selv fisk og fisk. Du, hold an her, far. Sist du kom hjem med såkalt selv fisk og fisk, så var det opptid til seg på denne kvadragesetten. Denne må du få en annen plass med. Jeg kan jo ikke like stor fiskelykke hver dag, vet du. Men du! Tilbake til denne her. Er det greit at jeg kjøper... Denne, bare den!
Dette har vi diskutert ferdig. Jeg har sagt nei, og jeg mener nei. Og dessuten må vi ha nytt klimaanlegg til drivhuset. Og det er nå ikke billig. Du, det der drivhuset ditt der ute, hva skal du med deg egentlig, hæ? Hva skal med da? Ja. Dyrke billig grønnsaker, tomater, gurker og sånt. Vel, vi sparer jo tusenvis av kroner på å kunne dyrke grønnsakene selv. Tenk nå litt på det da. Det, sist jeg så på de der agurkene dine, så ligner de på halvkokt spaghetti. Og de der tomaterne, det er en blanding mellom sukkererter og svisker. Det går ikke an å ete noe sånt. Og nå passer du det litt. Du kan være glad til noen her i huset som har litt talent for økonomi. Talent for økonomi? Gliterskap kaller jeg det der! Jeg skal si deg den ting, jeg. At du synd at du slutt på den tiden du brukte avis for meg på do. For du hadde brukt dag, du! Og dessuten skulle jeg vært til frisøren. Hvorfor da piner det være nok? Jeg sitter ikke her og hører på denne skikaneringen din. Vet du hva? Du skal få slippe! For jeg har kortet ditt, og nå reiser jeg til et bygd! Da kommer du langt med reklamekortstokken fra Visa. Au! Jeg knakk foten! Jeg har ramlet! Hun skal vel ha penger til legevakt nå. Sakte mot midnatt. Ungene har lagt seg og jeg går her og grubler. Darling, jeg kan sjå at du drømmer. Jeg vil ikke vekke deg nå. Jeg går ut en tur. Huset vi har bygd i lag i kraft av en drøm. Var mer enn fire vegger, vind, vann og strøm. I hagen har vi stelt vår jord, den lever og gror. Men i morgen kommer lensmann og auksjonæren. Og legger vår drøm i grus. Var 20 år i en fabrikk på Strandvik. Driften vokste seg stor i en medgangstid. Men så kom turen ned igjen på jorden. Arbeidsplassen forsvann, og vi blei rakket faen. Huset vi har bygd i lag i kraft av en drøm. Var mer enn fire vegger, vind, vann og strøm. Hva visste vel vi om nasjonens lotto? Ledig, uten arbeid og inntekt. Alt vi har igjen nå er minus på en konto. Huset vi har bygd i lag i kraft av.
dagen har vi svelt vår jord, den lever og gror. Men i morgen kommer lensmann og auksjonæren og legger ordren i grus. Nå flytter vi. Ja, nå flytter vi. Ja, nå flytter vi, og Gud vet hvor. Ja. Velkommen alle sammen til et nytt og spennende møte med Brita. Nei, hva er det jeg sitter her og sier? Et nytt og spennende program med Brita. Ja, vet dere, det har skjedd så mye spennende siden sist. Dere husker hun som aldri fant folket sitt 16. mai? Og lille Grete som mistet mammaen sin på lagun? Vel, det har vi ordnet. Og så var det lille Vidar. Han ønsket seg en kanin. Og nå skal vi ringe lille Vidar. Hør hvordan dette har gått. Hallo, lille Vidar. Ja, du ønsket deg en kanin, ja. Ah, ja. 143 stykker, ja. Ja, din mor og din far. Ja, ja. Ja, ja. Ja, du får lykke til med kaninen din der, lille gutt. Ja, hei. Ja, nei, det er ikke lett å gjøre alle til lags, vet jeg. Men nå skal vi over til dagens telefoner. Og jeg har fått en telefon fra en fru Søfteland. Hun er utenfor Bergen da. Hallo, fru Søfteland. Hva kan Brita hjelpe deg med? Du skulle så gjerne hentet en pakke på posten, sier du, ja. De har så vrine åpningstider der. Ja. Jo, det er mulig, det er altså. Ja da. Ja, kanskje jeg skal reise over selv? Ja. Ja da, vi skal se om ikke vi kan ordne det vi. Ja. Er det noen her som har en løsning på fru Søflands postproblem? Ring Brita snarest. Og så går vi over til neste telefon. Vi har tid til en til i dag. Og hvem snakker vi med nå? Olav Søfland, ja, veisjefen. Nei, men det var hyggelig, du. Ja. Du vil, og du vil være anonym? Ja. Ja, men du vil ikke komme frem at du går inn for et nytt alternativ, ja. Alternativ sør. Ja. Ikke under Gjessedal, der så huset ditt går, nei. Nei, men det er greit, det er Olav Søfteland. Ja, ja, du var anonym. Ja da. Ja da. Ja, du ønsker å få det frem sånn at folk... Ja, Brita skal få frem et alternativ så alle kan gå inn for, ja. Ja da, men du vet, Olav Søfteland, jeg... Ja, du er anonym. Ja, det er jeg ordner det meste, jeg vet du. Men du, hvor lang tid har jeg på dette? Åh, ja. Bortimot 10 år, ja. Ja, men du... Ja, men du vet, jeg har ordnet det helt utrolig før jeg er Olav Søfteland, så det skal vi se om ikke vi kan få en orden på. Ja da, god dag. Og er det noen som har et problem, bare ring Brita. Takk for i dag. Dette var en hard jobb. Det har til å springe 100 meter i min alder. Og dessuten så tok det fyr i beste dressen min. Men jeg får noe kommunen betaler. Hvis vi egentlig så stekende trenger.
Det bobler i ørene av jekslene jeg ligger under vatten. Naja, han Bengt Martin er jo ikke kommet enda, tror jeg. Jeg tror vi lurer meg bak Novo en stund. Ja. Ja, under utførelsen av min arbeidsplikt så ble jeg i skade for å søle noe hjemme, noe petroleum på resten. Ja, den lukten har noe kjent før. Du har det, ja. Vel, da får jeg lov å ønske ordføreren hjertelig velkommen til denne seremonien. Jo, takk. Kjære godt folk. Helt ifra Harald Hårfagre sitt tid har de brent her i Os. Råskapet gikk fra kjeller til kjeller, og Eimen steg opp som røyksignal til verd mot lensmann og fut. Og bautasteinene lyste ifra store fjellet og lysårene, hvorifra de kunne skåde inn imot Bergen. Vi står også på historisk grunn, for at her har jeg og veisjefen bestemt at den nye Riksveien skal gå. Og hadde det ikke vært for OL 94, så hadde veien i dag vært ferdig til denne seremonien. Min hilsen til ordføreren i Bergen i dag er at han skal huske på hvor viktig denne veien er for samarbeidet mellom kommunene. Hver dag leverer Os kommune 5 lass med komprimert boss til Bergen. Og da må ordføreren i Bergen forstå at det haster med ny vei. La denne bådskapen følge fakkelen til OL 94 og til de som sitter og styrer statskassen. Med disse ord vil jeg gi ordet videre til ordføreren i Bergen. Jo, takk for det. Jeg har fått en viss forståelse for at det foregår visse brenning, former for brenning i Os. Men det må jo tilføres i historiebøkene i dag at det for første gang er forsøkt å brenne en ordfører. Jeg tar imot fakkelen fra det utbrente strillelandet og lover å ta det med inn i Norges kulturby nummer 1. Jeg er også opptatt av samarbeidet mellom kommunene. Så nå, når Rådalen er full, så forventer vi i Bergen at dere, Osinge, tar imot vårt boss. Dere hadde et tidligere bosted på Nye Røstlian, er det meg fortalt. Og på dette stedet så er Samlangenfjorden 400 meter dyp. Men da, kjære ordfører, da er det vi som trenger de meg. Og vi trenger de meg som går ifra Kalasheim, gjennom Sælefjellet, Steindalsåsen, Røslifjellet og rett i Røsliane. Så kan vi engasjere Grinvari og Sjådekalven og gjengen til å padle ut i fjorden her og sortere etter bosset her. Ja, men vi hadde jo en gammel forbrenningsovn i Kålskogen. Jeg tror ikke dere Osinger skal påta dere mer brenning enn det dere allerede bedriver. Som jeg sa innledningsvis, det lukta svidd av hele Os kommune. Farve. Ja, men du Bengt Martin, du glemte jo fakkel. Vi må jo dele litt grann med andre. Være høflig, lett og slett.
jakken. Hvorfor ikke å nærme seg til en Grand Prix? For en seremoni, det her kommer til å bli. Med tusser og troll, og så skal det rompe troll. La være det sikre søfte land, jeg god for. Bare gi oss tolte år, bare gi oss tolte bank, der aldri rentene sank, men der kunne vi sitte og sjå dagene gå. Men så drog da sin kos og flytta til Os. Nei, det er ikke kjekt når alle ting drar ned til Os. Vi hadde en butikk, en motebutikk, som klette oss opp til det som stopp. Og ikke gikk. Så drog det seg kos og flytta til Os. Nei, det er ikke kjekt når alle ting drar ned til Os. Vi hadde en gård, ja en skikkelig bondegård, med levende dyr og røkalukt hver vår. Men så drog det seg kos, har kjedna flytta til Os. Nei, det er ikke kjekt når alle ting drar ned til Os. Vi hadde et samvirkelag med alt fra sokker til sirkelsak og kassalapper på glas i mange lag. Men så drog da sin kos og flytta til Os. Nei, det er ikke kjekt når vi alltid må dra ned til Os. Vi hadde et fotballag med trener og ungdomsjag. Men når ikke de vant, humøret forsvant. Så drog de til Os og trener. Så drog de seg kos og trener på Os. Nei, det er ikke kjekt når det beste drar ned til Os. Vi har en møbelbutikk, og enda en møbelbutikk. De begge på Heimabøen bygger fikk. Og om da noe gale går, så at de må skifte kår, så er det noe kos. De kan jo alltid dra ned til Os. Moralen i dette er grei. Om vi av Søftland skulle bli lei og miste alt håpet om en ny og bedre vei, ja, da drar vi vår kos og flytter etter til Os. For det er jo så kos. Vi er så velkomne på Os! Oh,
Hvorfor går du ut for å svare?